Kom igjen! Kom igjen, Silja! Kom igjen, Inga! Kom igjen, Lotta! Kom igjen nå! Kom igjen, Nora! Kom igjen, Lene! Kom igjen, Lene! Kom igjen, Lene! Kom igjen, jenta! Kom igjen, nå! Kom, Nora! Kom igjen, nå! Må du kjøre? Kom igjen, Nora! Kom igjen, Nora! Jobber nå! Kom igjen, Nora! Kom igjen, Nes! Agnes. Jobb, Agnes! Kom igjen, gutta! Kom igjen! Klar! Hva står det? Kom igjen! Kom igjen, Snorre!